som du opplevde I morgen, det spesielt. Så det deiler heimater, og vi færre nå I gang for en nødja røm. Men åren vi færre at leipa inn I Hásongin, så halte jeg vi skulle bia sammen. Og bia Herren om at sikna etter møte I det. Takk Herre Jesus for at vi kunne være sammen. Det takk for at vi kunne njóta hettar, at oppleva sang og tonleik, vel samanvove som et orkester som lovprysar tøynen navnet. Og jeg takkar Herre Jesus for at bådskaperen Jógvan sang utrolig sterkur og mått mykjel, og jeg ber Herre Jesus om at du vil sikna det som kom fram av fyrre møten, Herre. Så ber jeg ved deg som fyrir som sett av møten noen, og ber jeg at du vil sikna disse røyene og Jógvan Hásongin, og takk deg for framgjøretten at jeg færre Jógvan tutt år. Takk deg for at tutt år livande, og det hever en så utrolig meg som fer inn ut til aller innast av hjertet døybe og jeg takk deg for at skriften som som et handrit så gammel spilder nok hver morgen fullkomlig relevant inn I okkara liv og omstøver her som vi kommer. Herre Jesus, takk for det. Takk Herre Jesus for at du en underfull frelser jeg fylgjes vi, og takk for at du virskar hette I okkon at vi har lyst meir I okkara liv. Pryser over ditt navn, og Jesus navn. Amen. Jeg helt fikk en konkurranse her beint. Men det funnet. Jeg kunne bare sette meg ned etter og nåte bøttene. Hásongurin. Hásongurin en bok som øyelig sjaldan vil tala fra. Hvordan jeg har hørt omkring tala, ikke med, men omkring tala om Hásongin og møten. Det ikke nekvar hentur, men det nekvar hentur. Og dette sier bare jeg synder om hvordan lydel henda boken har vært tala om og I Jógvan tøynar. Og når jeg har vært nekvar involvera I at hjelpa pøren, beia fire, kanskje gifta seg, og annars vi pøren atlan veien oppfatter som de livet saman. Det har vært en fantastisk glede for oss. Henne røyen, dette for å være rød som sikker for å være en stor avbjørning for meg og personlig, at jeg kommer å si noen ting som nok så intim med dere beie. Beie I dere livet sammen, hver det ganger ordet godt, men eisen I ørne områden hver vi strujast, og vi kommer jeg kommer ta så om imest som vi har gjort, beie som godt, og eisen ting som vi har dumme og nøy, og så videre, da det kommer til perforhold. Så dette for jeg være nok så personligt, henne røyen, så be for særlig. Men god til å give mer til at ingen andre kvinner har talt med, og tåler hun heter eisene. Så jeg bare takker deg for at hit vilja være nøye som miskunn, og miskunn som motor okkon I røyene. Jeg elsker ta og vid møta en pære som nyforelsket. Og man sier vi til hvordan gonger? Jo, det deiligt. Har du ångan kjeltas enn? Kjeltast? Nei, det bare så deiligt. Og da jeg kommer gengar, så gengar det akkur som det floater det Jógvan. Det som det gengar en skudje, og alt så utrolig ljøsarett, og det så glad, og så videre. Og det så det skal være. Lykke. Ja. Takk for I går. Ja, det var planlagt. Nei, da. Og hun kjenner meg rødt. Hun vet hvordan haser det blir, hun vet hvordan nervøser jeg for en sånn dag, så nå tar jeg tale.
Lika så pynefullt det at suttja et per som nekra vikersettene eller en månedersettene du sørst av daimon et eller annet kommet inn. Og hatta gongleie ikke mer. Hatta annerledes brai og uttrykket som vær her blivet til noe som mer bakst, som harst, og man ser året man har snakket med deg. Et eller annet kommer inn. Han gjør det livet til, hun gjør det livet. Et eller annet, de får det for lengt, og de særd av imenskene som kommer inn til liv, og så vi Hásongurin en bok som Gud har givet okkom i skriftene for å lære okkom at livet i hesen, at livet sammen. Hásongurin betyr bare at han hakste eller at han fremste songeren som Salomon skriver videre fra første kongabok at Salomon skriver i omleit 1000 sanger. Hásongurin var han beste til det som titelen betyr. Hásongurin et 3000 år gammalt handrit. Kunne sikkert at vi stande her i det, og vi færa at gengi jøkken vers 4 vers et 3000 år gammalt handrit. Det ikke et tjunabandskei. Det ikke seminar om perforhold. Det exegesa, eller jøkken gongt paragraf for paragraf, og jøkken en bok som utrolig vidkommende i det. God vær ikke ene for unger og i gåen le. Han unger og i gåen le enn. Han ikke blevet gammal og grummer og grumpy old man og så videre. Han utrolig som han tåser inn i akkurat samtid. Hásongurin, de må ha Bibelen av i hese 5 sundene. Og for at lese eisene 4, så jeg sier at det var 4 jeg har kommet. Det er ikke mindre til som vi nødt til å utlegge og så videre. Og for nok så kjøtt og jøkken nekve av oss. Hásongurin at 604 for de som leser ur Danielsen omsetning. Hásongurin en partur av poeten som vi kallar det her i Bibelen. Først det søvelige bøkene, loven og det søvelige bøkene, og så har vi profetene som enda gamle smente, og midt i midten her har vi poetene. Og Hásongurin en av teimen. Jobb tåsar landarmali av lying i liven. Salmaner tåsar landarmali av tilbyan i liven. Årtøysene tåsar landarmali av praktisk visdom i liven. Og predikeren tåsar landardomen av sånn her, at hva endamali, hva gypri endamali vi min liven. Og såleis tåsar Hásongurin landarmali ta i en maver og en kvinna finna saman og når hender og hjertan ta i suttjende personer som fettelig fire og kunsten at liva saman som maver og kona. Og vi så imisk her i dag. Hvordan pør det i morgen som genga saman og ikke giften? Kom, meg fingrar opp her beint. Det så mye som står ordentlig beina ved. Hvordan her i morgen har kjent svian av tjuna killnaien? Vi tenker av livet. Her nøkker eisene som har kjent det. Hvordan gift pører i her i morgen? Hvordan pører i her i morgen som heter vilja vidt? Nei, fast. Det kan vi ta så om vi enden av røyene. Ta som det ta. Men jeg vil bare bjøre deg ødelen velkommen til røyene. God tar seg inn i livet og ødelen lyga mye hver i dere. Og lyga mye hvordan hør et eller fantastisk akkurat bakgrunn der. Så årgods og eisne henda sankoman en åpen armer til ødel som i her i morgen. Det her være vel stedfest. God hever nek å si om at det henta landardomen å finne saman som dronker og jenta og at livet saman som maver og kona. God blækar okken ikke bare ut i et tjunaband, eller blækar tjunaband i hånden av okken som herfører blækar en håndgranat i hånden av en hermann sier bare, du kan bare holde her i der og videre hvordan det er genka. Han hever en underfull atlan vi hvordan et perforhold skal være.
Seksualiteter, det kinslige nega godt og underfullt. Amen. Det ikke nega ljøtt som vi ikke tåser om heima, eller som vi bare tåser om biologi i skolan og så videre. Det nega som Bibelen tåser åpe og ærlige om som nega utrolige vekkust og godt som Gud hever givet okken. Seksualiteter og kærleikje ver lustur i åren mittlen Salomon og Sulamit, eller Hiradronjen og Konjen og hesa underfotle unge damene som kommer inn i hans liv. Kærleikjen ver lustur i åren særlig. Seksualiteter og kærleikje nega som gjever glede og gjever grøying i livet til hans pæren. De blomstrer alle veien til de blir gommel sammen. Seksualiteter og kærleikjen nega som her oppe og ikke bare her nere. Det nega som i høtten og det nega som i hjertan det nega som i likamen som vil samanvåve av en goddomlig hatt hver god sider i hasa det av pærforholdet. Og det er det som vi ikke få fram hese sundighener. Men ikke bare tåser Hásongurin om forholdet mellom drong og jente, og til eisen helt og medelige vekere mynter mellom hva for forhold god hever vi okkur som mennesker. Den kærleikan som god vil øysa iver okkur, og til forholdet som han lønnes at hever vi okkur. Jeg kommer nevne til eisen forskjellige inn i midten, hva som skjellige endene til halen. Og eisen en omedelig vøker mynd av forholdet mellom Kristus og hans sankomme, hans bror. Jeg vokste opp og helt at det var det ene seg som Hásongurin snakket om, at det bare en mynd av Kristus og brorene. Det det ikke. Det er ringt at ta seg om forholdet med Kristus og brorene til han for å løse henne brøst og så videre. Det må være noe mer enn det. Og tog opprunnelige tøtningen av sånne her forholdet, djupa forholdet, intima forholdet mellom drong og mellom jente. Et annet som så utrolig vekkert for Hásongin, det at dette den reneste og vekkerste mynden av hvordan det opprunnelige forholdet som Gud skapte i Årsdagen, og syndafatlet, hvordan det opprunnelige forholdet kan livas i realiteten av syndafatlet. Vi fattlende synd, vi syndere, vi dolkaje, men vi endurføyingen som i Kristi Jesus det mulig at livet i hæsene vekkere. Goddomlige heilige som Gud gav okkene livet etter en syndafall. Og dette en omedelig vøkermynd om hvordan det kan gjøres. Livet goddomlige og i realiteten av en fallen heime. Fralse og åpenleik i disse bøkene. Kærleiken og langslen til heva til hver nøren en vittnesbord på dette at jeg prøves ikke å live i fordøming. Det tog nå ingen fordøming for deg som i Kristi Jesus Det amen vel godt. Jeg må dirigere til kan synde søs. Amen. Lika, får man drekka fra vattnet til konen kommer. Det godt. Så, en spørning bare ut av vennen beina ved. Hvordan skal det bare til at Salomon, som hei 600 koner, hvordan skal han skrive sånn, ikke? Og jeg sier bare, hvor bedre erfaring enn han? Jeg mener så vi, en medvår som stjål en kone og drep mannen til henne, skriver salmaner. Jeg står en part av salmen, David. Gud kom inn ved sin nøye og ombrøt hans liv. Mæveren som skriver i brøvene til samkommende at oppmuntret samkommende var mæveren som var førsten til drep samkommende. Drep til tryggvant. Paulus. Men han skriver så underfulle brøvene som vi har finnet fra hånden. Og så kommer nøye Guds eisne inn i livet her til Salomon, som han og Sulamit sita. Og så som suttje Hásongin, så suttje han så fire meg at
Nu det blivit gammel. Vi vet at Salomon fall bostur fra tog at alle henne koner som gifte seg vi, og det var gifting som var bare grunn av at det pragmatiske. Det var samme som at han gifte seg vi koner fra øren London rundt for at det var fri og lett. Det er alltid godt å gå an fri ved svigerfar og svigermor. Så det er at ikke være krutsk. Og tog var han gifte seg, og der dro hans hjärsta fra gode at tilbe av gode. Det leser vi om i skriften. Men jeg synes ikke for meg at som Salomon blevet gammal, så sitter han vid sin sanna karlag i livet Sulamet. Og det hittar atter av hva det var som fra festen tog fikk de sammen, og som de har livet sitt liv sammen, så skriver de, eller Salomon skriver henne sannsjen, hver de og en så utrolig vegan hatt synsja til hver annan. Så jeg kaller henne for sopraneren. Hon synker veldig ofte i Hásongin. Han tenoren som kommer inn ved tøystemmene og synker. Og så først har vi det som vi kaller for kåren, til noen vers inn i midtelen som en kår kommer inn og lykker talar inn i situasjonen at heimeball. Og en av for kurser det god sjálfur som talar inn i denne situasjonen. Jeg får se det hva det er, men det er spennende sted. Så, la meg først se at det kunne et lite ivelit vi får i gang ved de første versene i Hesebøkene. Så da begynner vi at de hittar atter og åren de kommer sammen og hukte at hva var det som gjør det at jeg ble forelsket her og hva var det som gjør det som du ble forelsket mer og så videre. Jeg vet det var prepskei ofte Pauli Doret og Unne så det et av det første som vi sier i pørene sett deg ned og skrive eller ta seg om hva var det som gjør det at jeg fatt fyrt her og du fyrt mer og jeg synes ikke smilende til dem fantastisk nemlig hadde jeg glemt og alt det. Og til det som de gjør her på en, hva var det som gjør det at jeg fatt fyrt her? Hva sa jeg ut her? Hvor var jeg? Hvor er jeg? Til det første tjejversene i sånne her Hásongin, vi får hitje at vi har sendt nærre og det. Men så kommer det ut fra vi første kapittel ut i andre kapittel og lykker inn i tredje kapittel det Per som nå sier vi vil ikke hava til slaver vi bare. Vi sutja okkara framtid saman, og de bliva gypre, og de kommer hver øren nærre og nærre, og vi får lære neste fyr hver meiregler jeg skal lære at kunne data, at genga saman. Så neste sundag, ikke neste sundag, men neste sundag vil det ikke Hásongurin. Så må de få fullt av pøren som genga saman som ikke skifter igjen. Halle den igjen, som Jesus sier, hvis ikke vil komme, nøye det å komme inn. Og sen tar jeg komme ut i vers 6 i 3 kapitlet, og lykke til 5 kapitlet, vers 1. Så synes jeg vi broer dagen, vokslene. Og sen kommer det inn i 4 kapittel, og hva skal 4 kapittel er? Broer natten. Aha. Er dere sprinklende fra tannsondagen? Det er for å ta seg om det. Til for å svarte. Og til for å gjøre til for å stande gapende iver hva det er som Bibelen vel sier om sex. Jeg minnes for noen år siden så underviste under en parst av Hásongin og en tjonastevne av Repta. Og det var mest eldre pør av disse stevnene. Ommer og appar så vi er. Og vi var ordentlig åpne og jeg sa bare de så til en maver måtte være knappe opp og så en kona var fra evig hva vinter jeg opp og lastet seg høtt ut til at jeg var så rævlig hatt inni her til det som henne bogen tåser om 4. partur kapittel 5 og 6 tåser om det at lære at skjeldast sammen det at lære at skjeldast på en god måte det at lære at bruka hettar som eitur konflikt, som eitur misforståelser, som eitur irritasjon og alt. Hvordan kan det anvendes til noe som faktisk gjør meg til en bonan person? Og jeg bruker ikke ta og jeg skjeldest, ta jeg sier skjeldest, så mener ikke vi det at under er litt å bleka panner og koppar og tallerskar etter hver nøren. Det gjør det ikke.
Men vi først så skulle ting snakkas ut jøkken. Og nekv vapen kunne tagas fram. Det kjenner tid lykka vel som vi at vi kunne bruka imus vapen som vi kunne rene etter hver nøren og som vi vet at særer utrolig djupt. Hvordan lærer vi det ikke gjøre det? Men hvordan lærer vi det å løse konflikter? Eller at asanna konflikter er en partur av oss og vi bonast utøy. Vi får ta oss 2 kapitler. 25% av bogen er om det, og 25% av tjunabanden er det. Jeg løser konflikter. Og det arbeider ikke noen miskyldinger og så videre. Amen. Noen amen. Skulle jeg sagt 40% tjunabanden. Og så kommer vi til den seneste parten, som er kapitel 28. Og det er blevet gammelt sammen. Og det er at vi har kommet her til løyven hver i halvtime til mot tjunaband. Da begynner vi broareisene, for alt er ljøsarett. Så kommer skuffelse inn, og man er skuffet inn og asår, så man helt ikke være her, men det er her. Men ta jeg sier, men jeg halvtime til hetter. Og til degen okken skiler ver det som helder okken sammen alt løyve. Til det som han her bogen lærer, og til det som minste og i skriften lærer. Så er det klare for å i gang? Vi har Hásongin. La meg begynne å lese. Han kysser meg ved munne synen. Jeg har sett for at ondor at det her er flere omsetninger. Så har jeg sagt at hun ordentlig kan oppleve hattar. Han kysser meg ved munne synen. Da han sier vi henne, nå går han, hva var det første minnet som du heier av åkenbauen? Første mosser. Første mosser. Til det som hun sier her. Men derfor vil jeg nekk mer enn det. Derfor jeg kommer fra tog inn i nekk som nekk gypre. Jeg minnes at jeg hjelpte henne for en dronje at ikke finne en jente. Men jeg hjelpte en dronje som har nekk spurninger. Og han sier, hva skal jeg gjøre for å få en jente, finne det rett til jentene? Så sier vi at du skal fære, og du skal gjøre en liste i vårt her kvaliteter og ta en karakter som du ikke har suttet ut til jentene som du skal finne der ene for. Så han får hjem, og han kommer etter, og han smekker etter papiret på det til meg, og jeg ble igjen, ble vi å lese. Så sier vi han, og hvordan er sånn her klarer du å leve opp til? Ja, skulle ikke bare liste over henne? Så sier vi han, nei, altså, listen er eisende fyrt her. Du kan ikke vente til at hun skal leve opp til det som du ikke gang selv klarer å leve opp til. Ok, så får han se etter. Den kommer etter listen vel sittere. Og vel realistiskere eisende. Til ofte har vi så utrolig orealistiske forventninger av kvernøren. Karlagetøyen er bedre enn vun. Hun tar seg simpelthen om smatchen i munnen, tar det mossast. Om det er en tungemossor, eller hva mossor det er, det sier teksten ikke om, men hvordan det er en smakker i munnen. Men teksten sier mer enn det. Karlagetøyen er bedre enn vun, og vi vet at vun skal gjøre prosessene til å bonast og blive til et godt vun. Og det som hun sier her er til at det er ikke bare den første mossoren, men det er noe som er djupere enn det, noe som lyste ut av det her som er et eller annet sted av bonaskapet, til å vuste en karakter som vuste bonaskap, sier hun. Så sier hun i vers 3, søter er engen av smyslun tøynen. Så vi gjør noen dirant til det som man tar seg om her. Gå i gamle døgn i fargen, så smurte kjerspekjøtt dirant under armen, så er det for jeg får fæter og så tenker jeg det var et uttrykk for at det kom fra en velhavende familie. Så det ene som hun sier i her på en tid jeg mener vi vil først. Jeg kjenner lukten av ond og hva for lukten som hun hever. Og så anker du til man er ensamhet utenlands eller ferie som her, så kommer anker gengene for å bo i. Han har lukten kjenner jeg etter.
det bare jeg som kjenner det her? Og ikke amme fra månen her beint? Ok. Og de teker mot hjerte hjem til konen min at jeg minnes henne. Det er det som hun sier her beint. Jeg minnes hvordan vel du lukter. Jeg minnes hva for slæ og i de toalett du brukte. Ja. Navntutt uthelt olja. Navntutt uthelt olja. Navnet av en person. Det er ikke bare til at han har vegers navn, men navnet av en person. Og i hesen kulturen tar seg om hva en karakter hesen personen heier. Hva det var som han utstrålet, hva det var som jeg kjente henne mannen. Navntutt som uthelt olja. Og dette er ikke olja som vi kjenner det ur hjørnet. Dette olivenolja som blir krøst. Og til at han regnes og han finnes av oljan fra oliven som blir krøst ut. Og han sier, tutt navn som det. Tutt navn hever en karakter. Du hever en karakter ut av en liv. Året karakter kommer fra året som heter karusso. Og det betyr bare at det er et ambo, et høggejaden som du brukte at høgja navn, et minster inn i trevi, et meite som du brukte til gråt for at mynda gråt. Og det er det som hun sier, at du myndaver, du har en karakter som ei kjennes av at du ærlig, du har gøsko, du har moral, du skaper respekt, du har en goddomlig atmosfære i der, du eimer, du luster vel, og du en heilaver unger maver. Så det sa jeg til. Kjent dere, hadde ikke vilja finne sånn drunk? Amen. Hadde det som de leite etter. Hadde det som vi leite etter, ta og vi leite etter en tjunafella. Jeg mener vi at en maver kan ha at han flottar seg kroppen som han vil. Han kan køre at han finnes av bilen som han vil. Han kan ha snakka penger av bankakonten som han vil. Men hvis han verre enn resninger, da det kommer til å lusta etter det her. Og hvis han fer som har smapat og smekker horan at du ikke fer som vilja i jøgnen, så hever du finner nega at du ikke lesk som du skal slippe der vi så kjøtt som møvlet. Slipp der vi en drong som du sier så leis, du som ikke har gift til en det, som per av skitt noen underbok som leger vekk. Simpelthen. Du har ikke bruk for det at henge på en mann som bare hukser om seg selv, som bare hukser om at det som jeg skal få på sjur, og det som jeg vil hava, og jeg har perforholdet, og lykke mye kvært annet. Hon hikker etter noe som neggypre. Hon sier, hatt det som jeg vil hava i en mann som hever et navn, som hever karakter. Og så sier hun, du elsker mye det. Vi gjør når hun, alle vil hava det, men jeg eier det. Alle drømmer om å eie det, men jeg eier det. Og så sier hun vers 4, tremme. Ikke bare hever en karakter, men han hever noe driande, som en sier, han hever et magnet i hjertan og et kompass i høtten. Han driande, og han vet hver han vil leie med som leieren og i okkara heime og i okkara forhold. Det underfullt å eie det, sier hun. Tremme til den drien narre og narre at her det som han sier. Så kommer dette kåret inn. Vi skulle vit fylja til her. Hette alle hinner som hadde vilja være vi innom. Og så synes jeg da vi konkurren tok vi inn i kømersøyne. Her synes jeg vi hva der hadde vilja. Vi vilja frue okken og glede okken ut her. Vi vilja prysa karlagat henne mer enn vun. Men så sier hon sverer, jeg sånn og hjärsta elskat her til. Men jeg så ikke dere hinner vil du. De ville bare dreie inn i kamera beina ved. De ville bare ordne til seksuelle paragrafene beina ved. Men hun sier, forholdet til åkken nega neggypjen hatt der. Og jeg eier. Og ingen andre stepper fram et her beint. Jenter, leid etter mannen, leid etter dronjen, som til vita hever et navn. Som hever en karakter,
som eimer og vi lusta etter det her. Som ikke huksar bare om seg sjálvan, men huksar eisne om at dria til vekra og til eima og til underfodla bursur ur det her. Det er det som de leide etter. Det finnes nok til menn. Det tog jeg lena til koner av sin dreisene? Amen, sier hun. Så kommer vi til vers 5, og nå får vi til å søtja karakteren som hon hever. Og til en hon som synker, og hun sier så i vers 5, svørst I men indeslig korsene tid døter Jerusalem. Her synker hun til kåre. Svørst I men indeslig korsene, som kjøld keters. Keter var en beduin stamma i Israel. Og beduin teltene var gjort av myskon geita haren som var voven saman. Og til han literen som hun samanber seg vid. Men så sier hun, men eisen som kjølteppe Salomons, vi gjør når hun, jeg har noe svarst I mer, men jeg har eisen noe som omedelige vekkust og dyrabarst. Og det purspur. Det var gardiner, eller teppen til Salomon var gjort ur purspur. Myst, men dust og vekkust. Og hun reell om seg sjølva. Mysk, men vekkust. Jeg har noe som må strøes vi, men utrolig noe verdt. Hun ser sitt kjølsvire i hessen teksten. Men I vers 6 sier hun, hvor hun mysk. Og så sier hun, ikke at mer, for at det så svørst, for at det så brent av solene, sine mormøyner var ytterligere med, tar sett med at røkta vingerne, men min egna vinger har vi ikke røkta. Det som sier her dette, jeg var nødt til å arbeide ut. Jeg må si, I Hásongkulturen enda det, røyne å være sånn under skuggen som mulig fisk på for solbrender. Vi fører at solen kommer frem, så det bare beina ved. Vi vil være så brun som mulig. Her var det akkurat. Men hun sier, jeg var nødt til å føre ut at arbeide. Og jeg slapp ikke å velge mine ho under solen som alle hine, til at badjane kommer, eller under halvbadjar, det vet jeg ikke. Det nødt med å fære ut av vingarne, at hente oliven og fære tjøkken til prosessene, og så bruker han til årespillet, men min egna vingar, til henne egna likam, har vi ikke haft stunder å ta mer av. Så ikke dit, hvordan reell henne her kvinnan Hun har arbeid, og hun ikke fikk tøy å ta seg av sin egna likame, men hun tårer å si hva det som hent mer. Hun vil ikke dømes av huliten, men hun vil dømes av noen som nekve djupere enn henne huliters. Så er det henne karakter. Så er det hva hun gjort av denne unga kvinnan her. Hun arbeidsom, hun myndelaga undergiven, hun har en reella sjálfsmynd, og hun tårer å sitte navn av de omstående som hun kommer på seg ur. Hun djevande, og hun sterk. Til dronjer, til kunne få en så flotta dame som du vilja. Så flott hår som hun vil. Hun kan være mestare og I idrotte og I tonleitje og alle mulige. Men kanskje ser ungan annan enn bærer seg sjølvan og en jukande fornærmeslig marra henge på. Hvis hun bærer huksar om seg sjølvan og ungan annan. Og ta inn ikke fær som vilja, så smekker hun horen atter, og hun stønner det av kjenslige fra seg, og som yser. Hvis tid her var sånne, slipper det av vi hemma eisene. De vil ikke henge på så ut. De vil ikke fære inn I forhold vi en slik person som de vider på at de henger på resten av min liv. Heldur å være single og I vånen om å finne det rett enn at komme inn I forhold og være bunden til en slik person. Jeg mener, vi har under vi har år som vi bruker noen annen som utrolig år. Jeg sier jo ofte elsker jeg vi under så gjør. Men hva sier det vi en kone som en ørn? Men elsker jeg ørn. Her han ikke sier. Og til at Hásongurin sier på denne veien, hikk etter denne her aller først. Hva det med I reglen?
og just det som jeg har sagt. Mer enn hendan. Kjenn til sjølvan, og kjenn hva du leiter etter, og i liven tja en øren. Hva karakter, hva jeg kjenner det, som jeg skal kjenne av, og eisende som en tjonafelle, eller kommande tjonafelle, skal jeg kjennes av. Så kommer det vers 6, og etter siste verset som jeg skal fære, og gjøre noe i det. Nå fer hon iver til hans herren, og hon får ta seg vid ham. Og hon sier såleis, si mer to, som salmen elskar, hver raktar to fylgjet ut. Hver leter til å kvila om middagen, og så sier han etter, hver skal jeg genge om som vilst kvinna, tja fylgjon felava tøyna. Her så vi drøve som han hever, er færa til han, og spyrje han beinleis. Så sier han, hva skal jeg være som en vilst kvinna? Og hatt året her, vilst kvinna, en kvinna, et år som ångte vil brukt om skøtjer. Skøtjene og i gamle tøy, så vel som i nødgjær tøy, kvinner som genga at han av mannfalskje for å kunne selge seg til der, for å kunne få noe borsrur, rent futjarlige, og kunne iverleve. Og han sier, jeg vil ikke være en som det. Jeg vil ikke være såleis. Jeg vil ikke være en kvinne som bare, som har fullkomlig mist egene av hva det gjort av. Er min kjølsvire, min vire som Gud har lagt i meg, er til karakterene som har lagt i meg fra bandsbeinet av, hvor skal jeg bleke til borster, og hun får beint til hans herre. Så la meg sier, jeg vil ikke være denne timen. Og dette er medregler nummer 2. Den første hva en karakter, hva jeg kjenner leid etter til personen som jeg vil gifte meg vid, og hva jeg kjenner her vi er. Jeg gjør til personen som vil gifte meg sammen vid. Den neste medregler hentan, hva er ikke ferdig å gjøre for å få fædre enn mann, eller en kvinne. Til noen ting, sier Sulamit, til noen ting som er ikke ferdig å gjøre for å få fædre og ha som mann. Jeg ferdig ikke inn i kompromiss av noen som jeg vet, hvis jeg ferdig inn i forhold her, så ferdig til at ta meg bort fra ta meg med i reglen for livet. Og det kan være han er goer, det kan godt være han er fytter, det kan godt være han ser godt ut, det kan godt være at han er nekt ting i fela, men hvis han fer med bostor fra hæson, at livet mitt liv sammen med gode, så vil jeg heldur være støk enn å fære en støk forhold. Ta er så klar å giftast. Ta du tåra sier, jeg vil heldur være støk enn å fære en støk forhold. Ta er så klar å giftast. Ta er så klar å giftast. Tar så klara affärer Gypre till att ha värst till sådana människor som letar desperat efter omkron och vara otroliga särd och vara riken bort för att han med reglerna som god leie ut till från början av. 40% skiljast vid första giften. 70% skiljast vid ära giften. 40% av dem som lever samman är inte gift skiljast. Og ein ut av hverjon 1001 som leser Bibelen sammen skiljast. Så det er at her var et andal grundale. Det er at være åpen om året og lute til vi hver øren er det sikreste grundaleie vi kunne bygge akkurat tjonaband. Det er unnvær 13 år gammel. Da setter jeg hos her 4 at lese Bibelen kvente. Og vi har gift i 21 år i sommer. Jeg vet omgående om at hun ikke vil lese Bibelen har han lese. Tverfer, kanskje. Da han 8 gjørdes, så la han vi 24 timer versen, presseversen, og gjørdes kom ikke ut og fikk keisersnitt. Jeg gav han fri til han dagen. Da han åtte Josef, var den øyla hørføyen geisen, og mistet øyla nek blå. Men øyla ofte er vidfæren, ofte sent i sång, deia trøyt, med ångand og her hun bare lagt seg sove, hun har alltid åpnet bøyblene og lyse. Ångand og her hun kanskje være så ringe i høy på henne i et eller annet, kan hun ikke være orska lyse, og så har hun sagt, Jógvan, vil du lese for mer i kveld?
Amen. Jeg ser det seg fire, gjør noe helt fantastisk vi livet til en person. Og jeg vet at det er noen ting som vi ikke vil gjøre. Om vi skal få færre enn mannen, så vil heller være single. Og nå har begge vært i forholden åren vi giftes. Men vi var lett såleis. Og har bestemt seg til dette, at jeg søker Herren om jeg får, og jeg vil bøye til hun fikk den rette mannen. At jeg kan det si. Så er det ditt. Er det vi? Han har et navn. Han har et navn og en karakter som neggyprig hans er utkjent. Utkjenten er et bonus. Hon har et hjärsta. En karakter som er neggyprig enn henne hu. Som er kjent i henne liv. Navn mansens er større enn hans er utkjent. Navn kvinnerne er større enn henne hu og pleie. Og hver alt hit er en sikning. Og tog hese eikjenne hese, at eikjenne, jeg vil eikjennast av være mynd av en karakter som Gud legger i meg. Og tog det viktig å spørre. Og jeg spør den spørningen nekk for lydjørende om det kommer sammen. Og Gud har nøyt meg til å spørre så spørningene senest i årene. Jeg kan, hvor erst du? Hvor er din karakterer? Hva er kjennes du av? Hva først du borser ur kone kjøder? Hvordan først du henne blomstra? Hvordan først du henne liva? Hvordan først du henne at være en kvinne som kan lytte høgt og ikke være en kvinne som går og kryper under en mann som er dominerende og trustra nyer? Hvordan kan du heve en slik karakter med over? Er det som Hásongurin spyr okken i det? Og to kvinner. Hvordan kan du heve en karakter som fær mannen er standa stolt av bøyporsen av å si at du kommer meg inn. Og er stolt av henne og jeg elsker henne ekvelig høyt. Hvilken karakter har vi om at jeg har gjort noen at jeg husker mer om det her. Og eisene, veist du hva ting og i tunneløyve til som ikke er gifter her i det? Veist du hva ting du sier jeg får ikke kompromiss ved tingene? Jeg vil heldig være single enn at færre kompromiss ved hans tingene som jeg har sett meg fire som en ung kvinne eller ung mæver. Til den avbjørningen som vi har og i sin første versen vi har Hásongin. En så medelig vøker mynd av akkurat forhold ved god eisene. God er vid at det er at jeg føler det er god er djupt for elskaver og tikkene. God vil kalla seg tikkere eller okkara elskare. Og han vil øysa sitt liv nyer ui til kæra kvinna, kæra unga jenta som er styr i morgen, eller sørst og sjónvarp og ikke er færre forhold den. Bygd forhold av god, kæra unge med avreisende. Og God virker så la seg okkara liv at han fører okken her tid for han nøyer okken å spørre hvor er du? Hva er din karakterer? Hva er det kjennes du av? Hva er det lyser du som en medvers? Så, som vi kommer til enden, så får jeg gjøre deg en oppgave til neste fyr. Tikk om pøren får jeg gjøre en oppgave til neste fyr. Og det er at til ser deg nyer som er over kona, utan bøten, hvis du tar bøten. Antlig ferdig ut det er dangsene, etter gjør det en deilig døre hjemme, og til for å se deg nyer og si, hva var det som gjør det at jeg er fattigfyrt her? Hva var det som gjør det at du er fattigfyrt mer? Og til minnes at men så spør jeg som spørningen, men hvordan er det i det? Hva er min karakterer? Hva er det jeg kjennes det av? Og vi råkner vi, og når jeg har prøvd nærkere for, hva er jeg for underheldig spekler og for mer, så er det samme som vi opplever kun morgen til hitje ordentlig spek. Da sjekkerer jeg det, og så kommer jeg selv.
Og jeg tykker at hatt akkurat det som god vilje akkurat liv ofte, at han spekler akkurat, så sier han, jeg elsker det, men det er noen ting i livet som du skal arbeide ved. Så, neste fyr. Ikke nå neste søndag, men andre søndag. Ta i revne dating. Det er genga sammen via en dronje, eller via en jente. Når er jeg klar å fære inn i et forhold, og når er jeg klar å fære inn i et gypre forhold via en person, og eisne hver medregler skulle vi som en per som gonger sammen, som enn ikke er gift, halde dere til fra Hásongin, som er et 3000 år gammalt handrit som god til vi giver dere, og i hese livande årene fra seg. Amen. Skulle be sammen. Takk, Herre Jesus, for Hásongin. Takk for at du er en underfotler viner. Takk for at du er en underfotler elskar i akkurat livet, som øyser til liv inni tunne broer. Takk, Fæger, at du hever et fæger hjärsta for tunne bøttene. Og jeg ber, Herre, om at du vil gjøre det at vi eikjennast av hesen, som de eikjennast av meir og meir. Jeg ber for den pøren som er her, det som langt er i gift, og kanskje har ho og hoksa, ja, men hvordan skulle vi gjøre det her nå, vi har vært gift så langt? Jeg takkar for at du er alltid en god som gjør oss en nødja byrjan. Nødjan langsel er byrjan nødjan kvann morgon. Takkar for at nøye tog en muskun tog en nødj kvann morgon, et fruktsglas er vattnet til okkurna drekka fra her kvann morgon, og det er eisen galdande for okkur tjonabond. Og jeg takkar for at vi kunne brøytast. Takkar for at du vilt brøyta okkur, og jeg ber her om at vi skulle være villig å brøytast at her meir og meir. Prysa og æra ved tutt navn. Og vi takkar deg for Hásongin som du giver okkur og i åretunnen, og i Jesus navn. Amen. Amen.